til Fredriksen. Ja, så vinner hjemmelaget tilbake igjen. Passning over på motsatt. Der Myklebust. Der igjen, som de tappte mot Kråkerøy 2, som det var litt overraskende, Marius. Ja, det fint takk. Og da, hjemmelaget som kan kontre. Ja, strålende takling av Martin Myklebust. Han sendes inn. Hens ut igjen fra hjemmelaget. Råde får ball tilbake igjen. Myklebust. Myklebust. Fint gjort av Bekken. Sender ballen inn i 16-meter. Havner den ballen hos Kiani. Det blir altså bare nesten gang på gang her nå for Råde. Ut på høyre. Adrian Mola. Ikke kalle den, for det ønsker ikke vi å være bekjent av. Det er den dårligste prestasjonen vi har hatt på veldig lenge, så vi har mye å revansjere. Ja, kanskje klarer de rekrutt laget i dag da, mot Råde. Skal vi se her da! Gilset, Andersen og Co. får kontroll. Spyr opp til Martin Myklebust. Rinor Topalai. Nummer 25 hos Råde da. Kan være en kar å ha øynene litt oppe for. Spennende å se hva han kan få til i den andre omgangen. Lys Adrian Mola. Blir litt ubesluttsomt. På høyre. Myklebust. Hør det fint. Og så blir det en avslutning, og så nå da! Spesielt når barn og unge skal bruke dem, så er det tøft å flytte dem uten hjul, men kun enn at hjulet skulle vært montert på en litt annen måte, og ikke rett i siden av stolpen. Det er klart det er enkelt for meg å si, så klart. Det er ikke alt enkelt å si for dere journalister. Snart 76 minutter nå. 67, unnskyld, ja. Rekker ut i andre, og tredje lag i tredje. Men det hjelper jo lite av det. Skal vi få med den her fra Råde nå da? Og så blir det veldig, veldig enkelt. Ja, nå var vel det spikeren i kista. Thank you.
Godt. Fint. Spiller seg fint fram nå, Råde, og mange folk framover. Stokker seg litt først der. Råde holder på ball. Flere innan på 16 meter nå. Kommer innlegget, og det godt på bakkerste. Og så da, og så går den ballen i nettaket. Rett opp på beina igjen og kriger. Bruker ikke noe tid på å rope på noe frispark. Per Martin Kristiansen, han har grei kontroll på den. Rådet fremover igjen. Ser de bruker høyrekanten skikkelig. Så vi klarer egentlig ikke å få noe overtall ut på der. Men vi ser nå da, om han klarer å... Da vi en mot to igjen. Han åpner seg litt rom på høyre her nå. Innenfor 16 meteren. Ja, det det. Litt upresist som du sier på siste tredjedelen. Vi ser om han klarer å involvere Julius nå da. Råd igjen, og ballen inn i 16, og så kommer headingen i tverligger, og så det råd i føringen! Det lukta skåring, Simen, og så kommer han! Ja. På lag også er en spillertype som kan finne på det aller meste, så det er mye ferdigheter i det sportallaget. Og det det også i dette rådelaget. Fin ball ut til Magnussen. Kommer en avslutning! Han, jokeren jeg etterlyst i stad, Emir Plana på banen nå. Nummer 20 for Sparta. Det nok for sent. Det nok for sent. Ja, Martin Myklebust.